Hei, så kjekt at du har lyst til å trene med meg. Veldig mange damer tror at det er timevis med trening som gjør at de kommer i form. Jeg har lyst til å gi deg en god inspirasjon på at det er quick fix, korte, gode, effektive treninger, er vel så bra for deg. I dag har jeg tenkt å ta deg med på litt mobilitet, og så skal vi ta en 7-minutters workout. Er du klar? Tommel opp. Ut på gulvet med deg. Senke skuldrene. Puste godt inn. Og bare rull deg godt i rundt med skuldrene dine. Kjenn at du puster ned i magen din. Puste godt inn, godt ut. Skyv albuene frem og åpne opp brystet. Herlig. Da tar vi 4 ganger til. 3, 2, 1. Strekk armen ut. Strekk oss opp.
sitte ned, puste godt inn, godt ut. Rolig på andre siden, rett oss opp, puste godt inn, godt ut, inn i midten. Presse albuene ned, hoppe inn, rulle rolig opp. Puste. Legg hodet på støkket, håndflaten ned. Puste godt inn, godt ut. Løve. Senke skuldrene. Haken ned. Rolig opp. Samle beina, riste litt løs. Det var en liten god mobilitetsstart.